SR-Bank Arena drømmer om en blå dag, og det er akkurat det de synger nå før seriestarten. Eliteserien skal sparkes i gang for disse lagene. Og Viking, som lenge var med i titelkampen i fjor, før de datt av rundt oktober. Nå er det nye lodd, nå er det nye muligheter. Og Sarpsborg 08, første oppgave for kveldens hjemmelag. Eliteseriedebutant Ilic i mål her. Står den langt opp mot Berge. Første duell mellom han og Langås. Sandberg tilbake på SR-Bank Arena for andre gang i Sarpsborg 08-drakt. Bancic tilbake til Gunnarsson. Bjørsol. Regime. Jeppe Andersen og Junior, de to som er valgt sentralt hos Sarpsborg i kveld. Stefan Johansen, tidligere landslagskaptein, ute med skade, men de har en annen ringrev på topp her. Og med kapteinspinne, Jo Enge Berge. Litt for lang tid, men får hjelp av junior. Anders Him til Ørja Sæter. Prøver å skyte det innlegget inn i boksen. Innkast Sarpsborg 08. Maria setter. Sarpsborg står høyt her, dypt inne på Vikings banedel i åpningsminuttene. Jeppe Andersen med krosseren ut til Sandberg. Offensiv start til å være på bortebane av Sarpsborg, selvfølgelig. Jeg vet jo at de er jo et lag som også er glad i det offensive spillet. Heller skåre to ekstra og gjør ikke noe om de da slipper inn ett. Det har ofte vært underholdende med Sarpsborg 08. Her er Magnar Ødegaard. Slår den lange, den er presis. Til Ørja Sæter. Andersen junior. Kommer Ødegaard Lunden også. Da er det upresis fra junior. Det ødelegger rytmen. Jo, ikke så mange nødvendigvis nye inn på banen her nå. Her ligger det en nede. Ja, det er Sondre Bjørsholm som holder seg til låret. Hadde jo en skadeplaget høst i fjor, Sondre Bjørsholm. Ja, det er jo fryktelig tidlig å allerede kjenne. Man ser ut som han tar seg til baksiden av låret. Ja. Salvesen uten hos Bjarte Lunde Årsheim. Her mot Sondre Ørja Sæter. Andre nye i Sarpsborgs startoppstilling her. Kan fort bli en ordentlig attraksjon i Eliteserien. Men
Men først og fremst Sondre Bjørsholt. Det fokus på, for det ser ut som han må kaste inn håndkle her. Og det selvfølgelig blytungt for Sondre Bjørsholt. Hadde en veldig, veldig god sesong i fjor. Ja, det jo ekstremt lang oppkjøring i Norge kontra mange andre land, og så får du 2 minutter og ut med skade igjen. Det blytungt, og du så da hvor skuffet han var her. Altså, det kjedelig, men man kan jo stille seg litt spørsmål da. Altså, du spiller 2 minutter og klarer å få en kjenning allerede der. Det jo litt spørsmålstegn på både oppvarming, hvordan har det vært i forkant, har han tatt noen sjanser, har han kjent noe i forkant, så får håpe at han nå går ut tidlig nok til at ikke det noe som langvarig. Ja, han var vel ute et par måneder i fjor, Bjørsholt, med en hamstringskade som han pådro seg bortimot Haugesund da han kom inn som innbytter. Her holder han altså i 2 minutter, Viljar Vevatne, som har spilt en del i oppkjøringen og var inne og vikarierte også i fjor høst. Så får inn på en annen rutinert herremann. Det klart Bjørsholt det klare første valget på den høyre bekken. Blytungt for Viking å miste ham i åpningsminuttene her. Her kommer dødballen fra Sandberg. Salvesen og Harald Nilsen Tangen. Neppe Andersen får tak i den. Junior som bakerste mann akkurat nå for Sarpsborg 08. Niklas Sandberg. Vancic. Joe Bell. 8 på ryggen nå, tilbake i sin favorittposisjon, den dype ankerrollen som Markus Solbakken bekledde da han ble hentet tilbake. Sarpsborg aggressiv i presset, så kommer mange spillere rundt området hvor Viking har ball. De kommer seg ikke ut av de situasjonene, men kommer Viking seg ut av de, så det gode muligheter i motsatt område. Men det to lag som veldig aggressive og vil vinne igjen ballen. Her ser vi rommet. Og Viljar Vevatne med masse rom å gå i her. Akkurat kommet inn fra benken. Vevatne slipper den fint mot Trippic. Men Sondre Ørjasæter viser at han ikke bare en artist. Han gjør grovjobben også, ung gutten. Her ser vi rommet motsatt. Da blir jo helt alene. Men det gjøres en god returjobb. Meget viktig jobb av Ørjasæter det der, hvis ikke så hadde det vært Trippic hatt god tid. Trippic som slår hjørnesparket mot Diop. Vinner den første duellen, Salvesen vinner den neste, men ingen store problemer for Ilic å plukke den ned. Setter i gang tidlig på Sande Kristiansen. Går over Sandberg. Langås. Trykker Aspek. Sønt Junior som stuper i presset. Det var løst av Sarpsborgs venstre bekk. Ødegaard. Presses til en feilpasning. Ubancic vinner den første duellen. Sandberg med på den neste. Sande Svensen kan rulle ut mot høyre og Vevatne igjen. Får løftet inn også. Ødegaard vinner den første duellen. Viktig for Sarpsborg 08 det. Så blir det et frispark for gjestene. Franklin Tebode går utover. Ja, Salvesen kommer nok litt sent inn i boks og litt inn i ryggen der. Men meget godt legg. Henger den opp. Så kommer Salvesen for sent inn.
Altså, det ble domino der, for det går ruller etter hvert inn I stoppekollega. Der! Vært brennhet I oppkjøringen. Lars-Jørgen Salvesen. Skåret masse mål. To lag som ønsker å presse høyt og være aggressive. Vi ser her begge lag nå tar litt forhåndsregler rundt det, og spiller, du ser, slås også litt lenger fra keeper. Så med en gang Sarpsborg mistet ballen, så var Viking der og klare for kontringer, så det lurt å være litt smart I starten. Kim Bjørklund og Sarpsborg Lotte benken. Så Jo Inge Berge satt nede der et litt øyeblikk, holder seg til brystet. Han har skjedd et eller annet, han får borte og prate litt med Hagenes. I dagens Viking start 11, men Joe Bell kommer jo tilbake, og hvis han kommer opp på sitt maksnivå, så har de en fantastisk spiller I Joe Bell. Godt angrep av Viking der. Marginer som gjør at den ikke kommer igjennom. Men Joe Bell viser jo ferdigheter med ball kaldt og rolig, med to rundt seg. Ventingene til Viking. Fjor sommer ble jo bare skrudd I været da Samuel Degbenro og Joe Bell returnerte. Til slutt med en skuffende I fjerdeplass. Sesongen tatt I betraktning. Trippic. Bancic kommer helhjertet. Skaffer rom for Trippic som legger inn Salvesen. Og den lander på nettaket. Hjørnespark, godt vikingangrep. Ja, her ser vi nydelig innlegg igjen. Salvesen klarer å bevege seg ut. Får en litt vanskelig måte å få nikka den tilbake igjen når du beveger deg ut I 16-meteren. Men godt forsøk. Sparket fra Trippic bak I feltet. Langås høyest. Vi får ikke styrt den på mål. Store sko å fylle. Stort draktnummer å fylle også for Langås. David Brekalo, som forlot klubben til slutt I vinter. Slår Ilic den lange, som var inne på tidligere Solveig. Bell. Kristiansen tilbake til Ilic. Jaspek. Trippic vinner duellen med Kristiansen, så Salvesen først på denne duellen med Ødegaard. Frispark. Jeg liker å se at man varierer litt med korte passninger, og at Jobb slår den lange her. Også Det så deilig å se kantspillere som kommer inn og tar duellen, og ikke bare står ute på kritt og venter på at ballen skal lande I beina. Trippic går inn og vinner den. Det gjør at Salvesen også med I duellen, og at ikke de bare mister den ballen. Da får man et frispark her oppe. Ilic setter tre mann I mur. Ganske langt hold.
Han var, hadde stilt inn skuddfoten fra frisparkposisjon I generalprøven Tripic. En goal og en avslutning som endte med scoring I Rabalder etterpå. Så jeg tror de aller fleste her forventer ny avslutning nå. Ser Viking også stiller opp tre mann for å hindre sikten til Ilic. Tripic med 3-4 meters tilløp. Trampeklapp på tribunen. Tripic rett I muren. God takling av Kristiansen. Så det Ørja Sæther som kan sette fart, men det veldig god returjobbing. Eksemplifisert ved Joe Bell her. Sandberg, og det en stygg passning, Semis. Så bruker Salvesen for lang tid. Langås. Bryster den tilbake til Gunnarsson. Ja, det var jo en gratis mulighet. Og Salvesen der får et dårlig touch, men der skal den jo klare å rekke å få spilt den ballen. Det jo en kjempe 2-mot-1 situasjon. Til Diop. Kvarteret passert på SR Bank Arena. Ingen enorme muligheter så langt. Salmesens heading via Tebo. Nærmest har fått scoring. Bell. Tripic. Og Svensen får forlenga. Viktig duell I retur, men den vinner Jaspek. Men så Ørja Sæther der og får klarert den vekk. Viking tatt mer og mer over nå. Den ble åpnet opp, så for spill inni 16-meteren så har det blitt mye mer av det, men det har også gjort at keeperen har fått en enda større del. Og veldig mange bruker keeperen sånn som her, at man tar med seg keeperen opp I den etablerte fasen. Viking som inne på Sarpsborg 8s banadel. Tripic mye involvert siste 4-5 minuttene. Jaspek, Bell. Diop. Trykkelig Tebo. Rolig med ballen I beina. Til Anders Kim, og det en sein takling av Sander Svensen. Ja, den på grensa. Ja, den det. Mulig han fikk beskjed om det der også. Ja, ikke helt utenkelig. Men Tibling får vente opp. Ut til Ørja Sæther som kan utfordre mot V-mattene. Bra bikspill. Se på ballen. Stikker ut foten I riktig øyeblikk. Viking som kan komme på en overgang. Men det gode retteløp hos Sarpsborg 8, så de ikke I overtal. Men de har Tripic. Tebo og Tripic igjen. Og så det Jaspek som prøver seg fra distanse. Franklin Tebo står I veien. Da kan det bølge andre veien. Bremser, tar med seg resten av laget. Jeg tror jeg begge lag var fornøyd med akkurat nå. Det var to lag spilte på hver sin side av banehalvdelene. Tempo I begge lag ønsker å kontre. Begge lag jobber knallhardt hjemover, så det ganske bra høyt tempo når det først setter I gang og bølger fram og tilbake. Sandberg. Blir den helt motsatt. Til Ørja Sæther. Tibling. Andersen.
Magnar Ødegaard. Junior. Sander Kristiansen skyter den inn langs bakken. Det et bra innlegg. Det ingen av medspillerne som kommer på den. Angrepet lever i beste velgående her. Jeppe Andersen. Opp i lufta fra Diop. Viktig duell nå. Junior vinner i returrommet. Fører Bonchi slår den høyt til værs igjen. Så tror vel Ørjasæter at han har Him bak seg når han slipper den. Ser vi meget bra legg der og godt forsvarsspill inne i boks som hindrer Jo Inge Berge å komme helt fritt på den. Tilbake. Hjelper til. Inge Berge. Ja, mener han skal ha frispark der. Inge Berge. Så får Harald Nilsen Tangen til stede. Ganske like situasjoner faktisk. Frustrert Inge Berge der. Han får først en dytt i ryggen. Og så en... Så tydelig at foten litt foran der med dytt i ryggen, så jo det... Jeg synes kanskje det var litt for lett da, han faller litt for enkelt. Vi er for langt fram for Tripic. Intensjonen til Joe Bell var tydelig. Vi har meldt om rundt 11 000 solgte billetter på SR Bank Arena i kveld. De fleste av dem for å heie fram sine egne selvfølgelig. Så en gjeng som har tatt turen fra Sarpsborg også. Ser flaggen i venstre billedkant der. Minner om fotballkveld etter kampen her. 21-30. Vært en forrykende åpning på Eliteserien. I start 20 startet i går, men det har vært masse mål. Og masse å kose seg med. Både i Eliteserien og Obos-ligaen. Så oppsummeringen kommer i kveld. Helhjertet der, Simon Tibling. Ja, han var litt alene om det. Nilsen Tangen. Andersen. Så der han skal. Berge. Sterk med Diop i ryggen. Skaper rom for medspillerne. Bruker Junior et par ekstra touch. Da kommer Viking på plass. Her settes Sandberg opp. Innlegger fra Sandberg bak i feltet. Heddes mot mål av Ørjasæter. Men det spissvinkel og vanskelig å score derfra. Settes det tidlig i gang her nå mens det reprise. En bra legg på bakre. Får ikke noe ordentlig kraft. Må vel kanskje få nikka den tilbake i feltet hvis det skal bli noe. Kan det bli noe for Viking med Tripic ut til Urbancic. Nilsen Tangen. Joe Bell. Over Salvesen. Vevatnet når ikke fram. Få drukket og varme opp så mye heller. Ja. Han fikk et par sugende løp helt til å begynne med, så tippet innbyttepulsen var på plass da, men fått satt seg nå for Vilja Vevatne. Første halve omgangen her veksler mellom lagene hvem som har initiativet. Ivic bruker tid.
Søster. Sandberg. Bergen bruker fysikken. Tibling. Fint stikker, Sander Kristiansen. Sarpsborg 08s første hjørnespark i matchen. Liten fight. Jo Inge Berge og Urban Sitch, som ja, de er toppen på hverandre der. En fight i kampen der. Begge mener det. Vanskelig å si hvem som er verst, egentlig. Sånn sett så var det kanskje greit. Niklas Sandberg med dødballansvar for Sarpsborg 08. Pakker mye spillere inn i 5-meteren, og så det er Jo Inge Berge og Joe Bell som er i duell. Ingenting å si på temperamentet og innstillingen her for Jo Inge Berge. Han er ute på her for å ta fighten av. Ja, altså, det er alltid vanskelig å være offensiv spiller i sånne dødballsituasjoner. Fordi du blir holdt og du får ikke gjøre det du vil. Men du kan ikke dytte tilbake, for da blir det ofte frispark imot. Så se, Joe Bell står og holder rundt Jo Inge Berge hele veien, så det er alltid en litt sånn vanskelig balansegang. Kommer corneren fra Sandberg. Gunnarsson får boksa unna. Tibling plukker opp den løse ballen. Inn igjen fra Him. Bematne forlenger. Får ikke klarert helt vekk. Sandberg, da bra første berøring, og så løfter han ned med høyre. Sandberg. Bematne med ny viktig involvering, så er det Him som prøver seg. Og i returrommet, Kristiansen kaster seg ned og blokkerer vikingspillerne før Tripic får klarert. Ivancic. Frispark for Tripic i duellen med Sandberg før der. Syns, selv om Viking har kommet bedre inn i det og på en måte har ballen der, så syns jeg at ut som han faller litt før ballen kommer faktisk der, men ja, tok den på forskudd, Trippic. Ja. Jeg syns Sarpsborg er gode når de først klarer å etablere og på en måte vinne igjen ballen og gjøre det vanskelig for Viking. Og jeg har ikke latt Viking få komme på noe særlig kontringer eller hurtige angrep. Ser her Sarpsborg komprimerer veldig, skyver mange spillere over på en side. Og jeg tror hvis Viking skal få det til, så må de gjøre mer av de diagonalene og klare å doble ut på kant, for da blir det slitsomt for Sarpsborg å skyve fra side til side ofte. Him om til Ørjasæter. Jensbekk får løst opp. Da går Urbancic motsatt. Langås løfter ballen. Retning ham, men er upresist. Det er på Andersen også. Men får hjelp av junior der. Der skulle junior ha spilt den på første. Kommet ut av press i stedet for å gå tilbake. Tre mann med en gang, og smart er Niklas Sandberg. Kommer seg mellom Nilsen Tangen og ballen. Blir det fort frispark. Jeg synes nesten det var to Sarpsborg-spillere som tok hverandre der, ja, mer enn ja. en egentlig Nilsen Tangen var skyldig det der. Slutt med en heldig en smart der da, Sandberg. Tebo, bra stopperspill.
Trippic utfordrer Kristiansen og slår inn langs bakken. Neppe Andersen bryter. Sandberg mot Tibling. Det leser Joe Bell. Det meget, meget bra gjort av Vikings nummer 8. Fordel av ballen også. Vevatne avprøver skuddet. Hans fremste varemerke og dunken i krysset fra 30 meter, men hvis ikke prøver, så går det, så går det aldri. Han var jo egentlig benka, så tenkte det var muligheten. Så, men Trippic var ikke veldig fornøyd med valget, og han står liksom og maner på at vi må fortsette, og det handler jo om det. Du må gjøre Sarpsborg slitne, de må få dem til å måtte løpe mer i forsvar. Og jeg tror kanskje det er mer, de har ikke brukt ball så mye, Viking. Andersen som stusser. Sandberg. Jo Inge Berge. Det havner faktisk hos Tibling. Trippic. Siste frispark for Viking der. Jasbeck. Fra Diop. Bevegelse fra Nilsen Tangen tilbake til Urbancic med hans innlegg. Franklin Tebo rett i beina på Joe Bell. Over på venstre beinet. Og får lagt inn. De vil ha straffespark på SR Bank Arena. Lars Jørgen Salvesen mener han blir tatt av med skim der. Interessant å se den en gang til, for det ser ut som beina på en måte henger igjen. Om de henger igjen fordi han bare legger seg, eller om han er borte i beina hans i det hele tatt. Å se om han henger igjen i foten, men... Så som Hagenes hadde veldig, veldig god utsikt til situasjonen, og han slo ut med armen umiddelbart. Rødegård sliter med oppspillene, Magnar Rødegård. Rett i beina på Vikingspiller, Nilsen Tangen. Inn til Jasbeck. Trippic. Løfter motsatt, Vevatne får henda tilbake, Ilic! Er på den. Her holder de trykket, Viking. Ja, kommer legg på bakgrunnen, god bevegelse av Vevatne. Også er det jo tilfeldigheter der, om den treffer på løpet eller ikke. Det er Sande Svensen som kommer løpende. Slår Ilic den rett i beina på Sande Svensen, som ikke får til noe kontrollert avslutning. Skatt gjort av Ørjasæter. Sandberg. Tebo. Går av presset til Salvesen. Så Anders Heim. Tibling. Og den da, Ørjasæter i bakken. Da har de en situasjon hver, lagene, hvor de roper på straffespark. Hagenes får beskjed fra varerommet om at den skal kikkes på. Ja, han er jo ikke på ball i det hele tatt da. Køtteren forbi Vevatnet, han blir jo rett og slett lagt ned der. Så... Får beskjed om å vente. Spill videre. Er det dommen? Svensen. Treffer den Trippic. Ødegård får brudd. Og Jeppe Andersen
Vinner neste duell. Fordel av ballen markerer dommer Tibling. Ørjan setter. De opp en av dem. Tilbake til Jasbeck. Tripic. Får lagt inn også Tebo. Solid klarering det der. Og Tibling vinner duellen med Bell. Står høyt Viking. Vinner ballen middelbart tilbake. Bevatne. For gjestene. Jeppe Andersen bremses. Det god jobb av Nilsen Tangen. Her kan Tripic. Og man ser det forbi, og vi får kampens første gule. Han har ingenting å si på. Ingen protester eller fra junior. Nei, det var vel det man kan kalle med vilje. Ja. Og, men her roter Andersen det litt til. Ser vi begge lag da, ønsker jo å kjøre de kontringene her hver gang, gang etter gang. Så spennende å se hvor begge lag, hvordan de velger å gjøre det utover, hvor lenge de holder når det sprekker opp litt. Bak i feltet. Junior. Jeg synes favør. Sarpsborg Lotte der. Stilic brukte en del tid på utspillene og frisparket denne første omgangen. Så kommer en kort igangsetting. Jeppe Andersen helt nede i forsvarsleddet og henter den. Få alternative kort her, så ja. Da kommer den lange da. Langås. En god timeout-klarering. Sandberg. Sandberg og inn til Tibling. Første avslutningen på mål fra Sarpsborg 08. Få trekket i angrepet, rett frem og får avslutningen. Rasetter holder ballen inne. Junior. Sandberg. Går via et vikingbein og til hjørnespark. Gode startspål i 8 minutter her nå. Ja, det var et godt angrep og veldig bra gjort av Tibling der, som her ser vi. God ball fra Ødegård. Bra touch inn. Slår den. Se på den første touchen her. Ja, er helt... ja, du kan ikke gjøre det så veldig mye bedre hvis du skal rekke å få skutt i den situasjonen, så veldig bra utført av Tibling. Mye bra i spillet sitt, men skåringene de har uteblitt.
målløs gjennom forrige sesong. Nå han en av de offensive I lagoppstillingen til Sarpsborg 08, så akkurat det bør han vel gjøre noe med. Kommer hjørnesparket fra Sandberg, og da Kristiansen står helt alene for Tane, den å avslutte, men Jasbekk blokkerer, så det Tibling igjen. Settes I gang tidlig igjen her, og her ser vi to sjansene, returmulighetene. Men ved de dødballene der så settes de I gang veldig tidlig fra Viking, og I hvert fall Salvesen starter. Så det nesten to mot to, men Sarpsborg klarer å komme seg inn I det igjen. Ja, vi har jo et, så det mange ganger I fjor også, Patrick Gunnarsson med en voldsom passningsfot. Keeperen til Viking, skapt både skåringer og gode muligheter på det. Prøvde vi et par anledninger I kveld også, som det var akkurat inne på. Veldig høyrevridd. Det muligheter på venstre side, og han dro en diagonal her, hvor det funket veldig bra. Soleklare første valget. Forrige sesong, Patrick Gunnarsson, sto alle kampene. Så har det vært litt diskusjoner I oppkjøringen. Det har vært jevnere mellom ham og Østbø enn det tidligere har vært. Gunnarsson foretrukket. Det først fortsatt et første valg for Jensen og Lunde Årsheim. Sande Kristiansen tilbake til Ilic. Som sagt, keeperne må inneha andre kvaliteter enn bare å være skuddstopper. Ja, og her det Jo Ingeberge. God I duell der med Langås. En tøff og fin duell. Kunne blitt en stor mulighet. Bra gjort av Langås der egentlig, for Jo Ingeberge meget god I de situasjonene der når han får ballen og kan jakte mot mål. God på å bruke fysikken sin og kroppen. Spiller akkurat for lang for Trippic fra Joe Bell. Får vi den igjen. Ser vi. Bruker armen, hekter seg på der med en gang. Og det vanskelig å komme seg ut av som regel som forsvarsspiller. Men Langås klarte det. Vi får kampens andre gule hvis han legger seg på samme linje. Det gjør han Hagenes. Det ganske lik situasjon med Junius, selv om det større avstand til mål. Ja, du ser, når det såpass tydelig med vilje, litt frustrasjon og bare setter ut foten. To bein faktisk også. Det var ikke bare ett, det var med den andre også, for å være sikker. Debutsesong I Eliteserien, Patrick Jasbekk. Tibling. Kristiansen. Guffent innlegg, men Langås løser det bra. Trippic. Holder seg på beina I duellen med Kristiansen, og får med seg Svensen etter hvert til venstre. Salvesen ligger til høyre, får den Salvesen, og så det selv! Viking skårer før pause, men de må ha hjelp til å få den I gang. Til de tilreisende supporterne fra Lars-Jørgen Salvesen. Perfekt gjort av Trippic der. Slipper ballen akkurat I riktig tidspunkt, så Salvesen kommer seg forbi. Så ser du han prøver å legge innlegg. Og vanskelig for Kristiansen der. Jo en spiller bak ham også, men må jo for så vidt prøve å komme seg. Burde vel kanskje brukt venstrebeinet, hvis vi skal være strenge nok der I den situasjonen, men meget godt gjort av Trippic og Salvesen, og ikke minst, der fikk de den kontringa. Og jeg lurte på om Kristiansen skulle vurdert å ta et gult kort der, for å faktisk hindre Trippic I å få den kontringa. Ja, så faktisk nesten ut som han ombestemte seg når han ikke lykkes på første forsøk der, Sande Kristiansen.
Andersen. Ja, Kristiansen kan revansjere seg umiddelbart, og så han ikke helt heldig med første berøringen. Av ordinære spilletid I denne første omgangen. Patrick Gunnarsson slår opp mot Salvesen. Den duellen vinner Tebo. Jasbeck vinner neste. Sandberg. Herlig touch av Jeppe Andersen og Tibling. Løser flott opp ut til Anders Him. Innlegget I V-vattnet får en ny mulighet. Ørjasæter prøver å slå ut 45. Der står Joe Bell. Et tilleggsminutt I denne første omgangen. Heim får en litt dårlig berøring. Kan V-vattnet klarere den langt opp og inn på Sarpsborg 8s banehalvdel. Jo litt om omgangen også. Viking går nesten for en slags icing I hockeyspråket, og det viser jo litt hvilket trøkk Sarpsborg kom med til tider. Det ikke feil å bruke hockeyteknologi I denne byen her, Solveig. Stavanger Oilers I gang med semifinalen I går. Knuste Vålerenga. Ny kamp der I morgen på Jordal. De siste sekundene av første omgang. Ørja setter ned og takler. Den går ut over sidelinja. Hagenes kikker på klokka og blåser til pause. Viking leder 1-0 etter de første 45. Takket være et selvmål av denne mannen, Sander Kristiansen. Velkommen tilbake til Jåttåvågen, hvor Viking leder 1-0 ny øvelse og leder til pause. Morten Jensen, hva dere har snakket om? Nei, vi ble bedre med ball. Jeg synes at vi litt feige. Det litt, ser ut som litt nervøst på det, så vi har fokusert egentlig på Viking med ball, som ikke har vært godt nok I første omgang. Dere gjør det et bytte, fortell meg. Ja, Peter kom ut på, vi trenger litt friske bein nå til andre omgang. En krevende rolle det der, og så har det også med at Bjørsson måtte ut, og da trenger vi en litt annen type kant enn det Sandre. Lykke til. Vi skal være med Stefan Billborn også. Et forsmedelig baklengsmål mot slutten. Hva har dere snakket om I pausen? Jeg tycker vi lite passiva, så nästan lite nervöst ut. Jag tror att vi måste vara lite enkla och påslagna. Tycker vi har lite dåligt kroppsspråk när vi har bollen och sen att vi... Det finns läge att både vända på dem och spela framåt när man vinner bollen. Få lite offensivare mindset. Så får du en stor stark spiss in på banan I Meister. Vad kan han göra? Vad är planen där? Ja, vi får väl se. Vi får se. Väldigt bra. Tack så. Tack. Det blir spennende å få se Meister litt over tid. Viste jo veldig, veldig lovende tendenser på høsten I fjor etter at han ble hentet. Så røyk han dessverre på en skade som holdt han ute resten av sesongen. Men en helt annen spisstype enn Jo Inge Berge. Raskere og kan true bakrom I større grad. Interessant å se hvordan Sarpsborg skal bruke dansken. Tebo. Elitseriedebut også for Peter Kristiansen, med nummer 20 på ryggen for Viking. Ventet like før seriestart fra Sønderjyske. Det går 2 I Danmark. Han bøtta inn mål denne sesongen. Her kommer Sandberg for Viking. Mister fotfeste. Joe Bell kommer inn og får plukka ballen. Tripic. Urbancic opp på Jasbeck. Jeppe Andersen, tatt over kapteinspinnet. Lager frispark I den kapteinsduellen med Tripic. Her Peter Kristiansen. 17 mål på 22 matcher. På nivå 2 I Danmark altså. Så frisk ut også. I innhoppet mot Rosenborg I generalprøven. Hagenes.
kalt over til benken. Oppmerksom på noe fra fjerde dommer. Bjarte Lunde Årsheim får det gule kortet. Det jo noe som har vært tatt opp fra dommerne at det skal slås hardt ned på. Det Petter Kristiansen. Anders Hiim rekker tilbake og får blokkert det innlegget. Hentet som Joakim Solkvedt har stått til I fjor sommer fra Sandnes Ulf. Anders Hiim jo hjemlige trakter. Trippic, Langås, det blir forlenget, det Joe Bell og klinker til, bra forsøk også. Bra trøkk I avslutningen, men litt for høyt. Ja, får en god mulighet der. Sklir nok litt av på utsida av foten. Se, Sarpsborg står igjen med få nede på egen banehalvdel. Det vil si at de kan også da slå langt hvis ikke de får til det korte. Og har da etablert en del folk. Det gjør jo at Viking ikke kan gå opp med så mange høyt heller. Fin detalj fra Zlatko Trippic. Joe Bell dytter videre på Nilsen Tangen som raskere enn Ødegaard. Slipper den Peter Kristiansen. Har ingen medspillere bak seg. Setter. Jeg går inn her, Riasetter. Junior ut til Hiim. Salvesen. Tebo. Har god kontroll på den situasjonen. Posisjonert seg godt. Sarpsborg hadde meget solide midtstopper. Tar ballen. Tar nok litt Sandberg også etterpå. Har det ordentlig vondt her. Tidligere vikingspilleren. Fortsatt I ankeren. Billborn titter etter bildene fra situasjonen. Jo spilleren etterpå der da. Kan jo få et spark, en liten overtråkk. Det ikke alltid de hardeste taklingene som nødvendigvis gjør mest vondt. Første runde, den fullføres I morgen av KFM Oslo. Og tar imot HamKam til en historisk kamp for hjemmelaget. Spilles på Ekebergsletta. Spilles på en tillit til fem beskjed om. Ikke klare på Ekebergsletta helt enda. Selv her, Zlatko Trippic. Avslutningen blir blokkert og ut til et hjørnespark. Han involvert I alt Viking skaper, Zlatko Trippic.
er god til å holde farta oppe, utfordre og håpe at det skjer noen muligheter. Der ble det litt trangt rett og slett, men får jo en corner. Kommer Jørnes Park og Langås. 2-3 klir, og så kommer han flyvende gjennom lufta. Sterkt tima og satsa. Knuser jo to Sarpsborg-spillere i samme slengen her. Anders Hime innleggsposisjon, legger den tilbake forbi Tibling, som ikke klarer å stokke beina for å avslutte. Tebo vinner viktige dueller, men Viking vinner de neste. Her har Nilsen Tange, slipper til Orbancic, tilbake mot Nilsen Tange, men junior vinner den duellen på 8-9 meter. Bra kontringsforsøk med fart av Viking igjen, men der det to ledige på motsatt. Vi ser jo det sprekker mer og mer opp nå. Flere muligheter for Viking til kontringer enn det var i første omgang. Da klarte Sarpsborg å holde de unna og få de mulighetene. Og gjesten et frispark. Her ser vi her to stykker til høyre, både Tripic. Det er et greit forsøk, men skulle gjerne sett den passningen til høyre. Det er en god mulighet for Sarpsborg her også. Det skulle gjerne vært kanskje en midtbanespiller til inn i feltet. De snakket jo om det ikke var for feige. Noen av lagene tørre å gå når de først har mulighet. Henrik Meister i sin første duell. Med Diop. Sistnemte som vinner. Får klarert unna. Svinger bra fram og tilbake her nå. Setter. Slipper til Hiim. Kristiansen inn til Tripic. Setter mye involvert nå. Prøver skuddet. Spretter foran Gunnarsson, men ingen problemer for islendingen i Vikingmålet. Jeg synes det er godt forsøk av Ørjasæter det der. Når du drar deg inn der og får den på høyre, så synes jeg det er riktig å prøve et skudd. Fikk kanskje ikke helt det beste treffet, men det er muligheter der. Vevatnet. Den over til Tripic mot Kristiansen. Slår inn denne gangen Tripic. Anna Rødegård står der og header unna. Joe Bell på hjørnet av 16. Løft tilbake i feltet. Ringer der Kristiansen og får ikke henda den nok ut i feltet igjen. Tripic setter fart mot Kristiansen. Denne gangen går han for avslutningen selv. Kampbildet litt snudd fra første omgang, synes jeg. Nå er det
Viking som på en måte har etablert det, klarer å ta vare på ballen i større grad. Sarpsborg henger ikke like godt sammen nå. Dristig fra Jasbeck, men på rett side av dumdristig. Inn fra Trippic, Ødegaard. Hender den ballen ut. Så vi den ballen som jeg etterlyste fra første omgang med Diop og dra diagonal ut til Trippic. Der er det rom. Det krever at Sarpsborg må løpe mye mer sideveis. Vikne gjør seg klar der nede. Han og Petter Reinhardsen. Assistenter kan jo bekle flere roller. Spilt en del bekk, så vi får se om det er begge bekkene som skal ut her. Men Reinhardsen skal inn på midtbanen. Ørjasæter treffer ikke med det taklingsforsøket. Bevatnet til Trippic, som går inn. Vevatnet blitt med opp og kombinerer med Trippic her. Avslutning fra Nilsen Tangen. Blir det blokkert. Joe Bell. Herlig ball til Salvesen på halvspretten over. Og mye gode detaljer i det vikingangrepet der. Men ikke tellende resultat. Nei, her er mye bra kombinasjoner, selv om det er litt tilfeldigheter akkurat der, så gir det muligheter. Og den passningen fra Joe Bell, se den underskruen, den er så perfekt. Vekta. Niklas Sandberg og Sander Kristiansen av. Jeg tror det var lurt av Sarpsborg å gjøre noen bytter nå. Prøve å bytte litt kampbilde. De har blitt kjørt litt, både på kontering, men også mot etablert. Nå må de begynne å få litt tak i ballen igjen og få litt mer kontroll. Gjest fra SR Bank Arena for Niklas Sandberg også, som fikk applaus. Selv om han ikke fikk det ordentlig til i Viking. Så var den store drømmen. Så blir han satt pris på sin gamle hjemmebane. Filip Andersen. Sarpsborg 8. Ikke klart å få noen avslutninger på mål. Nærmeste var innlegget fra Him, som Tibling ikke traff. Så det har foreløpig bra kontroll på dette her, Viking. Urbancic. Bra dømt. Trekker den tilbake. Ser han fordel når den ikke oppstår, så gir han Viking det frisparket de skal ha. Spill også på Meister. Inn til Ørjasæter. Jeppe Andersen løfter motsatt. Jeg skulle akkurat til å si at her må Sarpsborg være litt mer tålmodig. Nå hadde de endelig klart å etablere spill. Nå hadde de bruke ballen litt. Forsøker å kombinere seg gjennom i midten.
det som vanskelig når du et lag som skal være veldig aggressiv og flytte beina veldig fort, så kan det fort være at det også hauser opp litt når du har ballen, i stedet for å klare å roe ned i visse situasjoner. For akkurat nå så trenger Sarpsborg det, tror jeg, at de får litt mer kontroll og får følelsen av å ha ballen, i stedet for at man hele tiden jager imellom. Som vi sitter og ser her nå, så ser du junior med hoftefeste og puster og peser, så det går litt tempo. Og det jo ikke så rart når man ser her, de blir litt kjørt. Et nydelig angrep av Viking med tekniske detaljer. Treffer nesten på halsbretten der da, Salvesen. Ikke mye om å gjøre. De serverer en ordentlig klasseskåring i premieren her, Viking. Det her løfterikt dette angrepet her også, og Zlatko Trippic på avslutning. Ingen problemer for Ilic, som gjerne ser etter den tidlige gangsettingen. Men det finner han ikke, da kan vi heller nyte et godt Viking-angrep her, Solveig. Ja, nok en gang da, Trippic utfordrer, og den går nesten igjennom da. Det er et uromoment hele veien, Trippic, for motstanderne. Altså, det skjer noe nesten hver gang han får ball. Fortsetter der han slapp i fjor. Han har lagets toppskårer. Lagets assistkonge, lagets kaptein. To strekkene med svaret på lagets viktigste spiller. Gunnarsson. Første missen han har av alle passningene i dag, tror jeg. Jeg setter. Og innlegget. Han har vært bra. Langås. Ny mulighet her. Tibling. Bruker for lang tid. Jasbekk kommer imellom, men de biter seg fast her. Sarpsborg 8 brenner kun med et innkast. Ja, det fint med en god mulighet, Sarpsborg. Ut kommer Gunnarsson. Den har han kontroll på. Reinhardsen bryter bra, Meister. Men Joe Bale vinner den duellen. Liten misforståelse. Viktig jobb igjen av Joe Bale. Han gjør en meget solid ryddejobb der. Men der så vi også Sarpsborg tørte å støte ut bakfra i forsvaret og får et brudd. Det var de gode på i første omgang. Har blitt litt feigere i bakre firer. Som gir et større mellomrom til Viking. Så se om de klarer å ta vare på ballen litt nå. Erik Vikne, duell med Langås. Denne duellen vinner egentlig Vikne, i og med at han får hjørnespark. Litt som høyre kant. Hørt høyre bekk stort sett opp igjennom. Han har et offensivt ferdighetsregister som passer den kantrollen også. Sparke bak i feltet. Jeppe Andersen legger den ned. Tibling. Anders Hiim. Da det fortsatt Tebo Ødegård der fremme. En innlegg fra Hiim. Det detter ned langt bak dødlinja. Sarpsborg var jo et av de beste cornerlagene i fjor. Og har vel mistet nesten samtlige av de spillerne som var involvert i de cornerene. Og for et lag da, så har jo det en del å si. Det er jo poeng det å score mye på cornere. Ja. Soltvedt for landet forsvant jo i fjor sommer. Lundqvist, Maigård. Begge veldig gode tilretteleggere. Og ofte involvert i skåringer. Så det Tonje Land som skal erstattes. Vi begynte den prosessen allerede i fjor sommer. Hiim blant annet. Det junior. Tibling. Langås får klarert, men det får seg en trøkk av Meister der. Det er en av de som ble hentet i fjor sommer.
Spiller bytter hos Sarpsborg 8. Vi ser situasjonen med Langås og Meister igjen. En eliteseriedebutant inn her. Det ikke Martin Hoel Andersen. Han spilte vårsesongen i Sarpsborg i fjor, for han ble lånt tilbake til Kongsvinger. Men hva er det som skjer her? Svensken. Han er hentet fra Spezia i Italia, selv om han var på lån i Groningen forrige sesong. Tidligere vært i Hammarby, hvor han spilte under Stefan Billborn. Så er det en ung gutt. Sarpsborg 08s hovedtrener kjenner godt. Duellen høyt i banen, og Meister får en touch litt ut til siden. Det er halvmeter, meter han må gjøre, at den finner Hoel Andersen. Men da er det rom å gå i for Nilsen Tangen. Nå Tripic andre veien. Kristiansen. Sarpsborg mangler litt bredde i de fasene hvor de vinner ballen der. De har innoverkanter, men det tar jo litt tid å få bekken opp. Han har vært over sidelinja. Spiller bytte for Viking også. Patrick Jasbeck. For bymålet. Siste halvomgangen fra benken. Inn her. Sprudlet i generalpremieren. Kommer tilbake fra lån i Jerv. I fjor sommer, Auklien. Fikk en del matcher også. En liten serie høsten i fjor. Folkets røst. Gå inn i TV2 Sport-appen. Klarer Viking å holde nullen? Er spørsmålet. Nilsen Tangen. Går den faktisk ikke til hjørnespark. Kvikke bein av Nilsen Tangen. Viking vinner igjen. Auklien. Vancic. En frispark. Der kommer det. Overtenning på Ågudden. Så er det litt sånn at aggressive lag da, som gjerne vil gå og gjenvinne, så er det litt noen ganger på lykke og fromme at man går for hardt. Og se her. Det er ganske klart, ja. Rett etter inn opp Sondre Auklien. Langås.
Christer. Går i bakken litt teatralsk. Ingen tendenser til at Hagenes skal reagere. Spretter opp igjen også dansken. Ny mulighet her for Sarpsborg 8. Ørja setter ut til Anders Hiim. Innlegget, ingen problemer for Gunnarsson. Det er et godt legg egentlig. Det burde være noen på første zone der. Så det Trippic på farta igjen. Magnar Rødegård. Auklien. Ja, herlig tyngdeoverføring der fra Sondre Auklien. Avslutningen når aldri fram. Joe Bell. Og den når fram! Men utenfor fra Joe Bell. Ja, god gjenlegging. For et gå for god tid da. Og den stryker vel utenfor den der. Ja, den barberer nærmest stolpen. Det har vært noen ordentlig susende langskudd i Eliteserien i kveld, så det er bare å glede seg til fotballkveld senere. Joe Bell et nytt forsøk. Ikke langt unna. Og ny gål i den kategorien her i kveld. Urbancic. I fjor på å vinne matchen og snu dem. Nå handler det om å holde unna. Her har vi situasjonen med Meister og Diop. Ja, Diop er jo først på den ballen og har beina der han har de. Så er det Meister som legger på litt skuespill i tillegg. Skjer. Frispark blir liggende et lite sekund ekstra. Petter Kristiansen til Salvesen. Inne foran Tebo. Sørger for å holde den i spill, Salvesen, i stedet for å ta hjørnesparket. Vevatnet. Å gjøre egentlig. De ligger lavt og har OK kontroll nå, men de har jo fått en del av de farlige kontringsmulighetene imot seg nå mer enn før, og så skaper de jo mye mindre selv da. Jørgen løpte opp, men han gir seg ikke, og Nilsen Tange plukker neste ball. Avslutningen greier å håndtere for Ilic. Snakke om at de har et høyt tempo og trøkk på treninger også. Bedre enn det de hadde kanskje til tider før, hatt det i hvert fall i vinter. Trippic har vært en av de som har gått foran og vært meget god i oppkjøringsperioden. Og det kan man jo kanskje se litt nå. Akkurat nå føler jeg det er Sarpsborg som henger litt. Ikke henger med lenger, om det rett og slett går på hvem som orker mest da. Nå ser det komfortabelt ut på her for Viking. Det er bare én gål.
Det er lenge igjen. Det er Viking som rader opp mulighetene og angrepene. Er det Peter Kristiansen? Salvesen prøver skuddet. Joe Bell har oversikten ut til Trippic. Skuddet i Reinhardsen. Urbansic prøver seg. Få i hvert fall avslutte angrepene, Viking, men de kan kanskje være enda roligere i de situasjonene her, for det går i blokka en del. Skudd på skudd på skudd, men kanskje ikke den helt veldig gode muligheten til avslutning, nødvendigvis. På onsdag så er det deadline day. Kan følge hele kvelden i det norske overgangsvinduet stenger på TV 2 Sport 1 og Play fra 20.00. Ser vi hvordan de står opp bak fra forsvaret til Viking, og det kan vi sammenligne motsatt at Sarpsborg ikke gjør, og da er det slitsomt som midtbanespiller. Hvis junior og gjengen på midten sliter fra før, så trenger de hjelp av et forsvar som tør å støtte ut. Vi så Tebo der, ga Tangen en helt klar mulighet til å bare vende opp inn i mellomrommet. Her igjen, avventende før de tør å sette inn trøkket. Klen rister av seg Tebo. I midten til Kristiansen som prøver skuddet. Ja, mye bra hos Vikingene den andre gangen, men avslutningene, der har de litt å gå på. Ja, altså, det er jo litt som vi snakker om, og en ting er kvaliteten på dem, men en ting er å ta dem på riktig tidspunkt også, at de kanskje avventer og heller finner en god mulighet. Men de leder jo, så å avslutte angrep er jo også et godt forsvar, det. Skal de vinne? Så lenge de har en goal, så må de klare å holde nullen. Vi kan gå inn i TV 2 Sportens app og stemme der om du tror Viking klarer det eller ei. De har holdt nullen de tre siste treningskampene da. Jeg er spesielt fornøyd med den andre gangen, Stefan Billborn. Det har vært lite trusler fremover fra Sarpsborg 08. Mulig her, men Urbansic får dyttet den over sidelinja. Han bryter neste forsøk også, junior. Meister. Flyt og flaks, så får han tilbake den, og så er han dyktig etterpå, svensken. Skaffer Sarpsborg 08 et frispark i duell med Joe Bell. Og der skal de rett og slett ha litt for innsatsen, og ikke nødvendigvis kvaliteten i det som skjedde i Sarpsborg, for der var det litt murstein-touch og diverse, men fikk i hvert fall ballen nå opp på Viking sin banehalvdel. Bør jo nyte det i hvert fall litt. Det er innlegget fra Hiv. Det er ikke kommunikasjon mellom Gunnarsson og Joe Bell i all verden. Der har de relativt dårlig kontroll, rett og slett. Godt slått legg da, kommer inn bak, sånn at forsvarerne må løpe mot eget mål, og det er ofte vanskelig. Det så vi jo på skåringen til Viking. Reinhardsen slår den inn i feltet, får sprette en gang ut til Vikne. Løfter inn igjen. Gunnarsson får gå opp alene. Så setter han en gang tidlig mot Auklen. Spretter en gang. Når han setter. Vikne. Til Reinhardsen.
innlegget er bra på bakerste. Og avslutningen via et vikingspiller. Og plutselig har Sarpsborg 8 vasket fram et par bra muligheter. Det er Ørjasæter som avslutter dette angrepet. Flere spillere med fram her, og så ser vi Ørjasæter komme bak. Kjempetouch forbi og får til et skudd, men godt forsvarsspill igjen da. Står klare for å blokke. Langholm setter fram kassa. Jørnsparker slås knallhardt på første. Ut i retur med Vikne. Kommer sprettene. Klemmer til på spretten der, Vikne. Får den på en god mulighet der, altså, men kommer seg ikke godt nok over. Setter. Vekk med vevvattnet. Deilig er bedre. Og der har han ikke kontroll, Gunnarsson. Her Einarsson som kommer stupende bak. Ikke engang bra Ørjasæter da, som kutter den inn i banen. Køleren mot bakre. Der er det på. Einarsson klarer å kaste seg frem. Dobbeltbytte hos Viking. Lars-Jørgen Salvesen involvert i skåringen. Nest sist før ballen havnet i nettet. Uheldig Sander Kristiansen som skåret selvmål. Ut her inn med Nicolas D'Agostino. Som var savnet på tampen av fjorårssesongen med skade. Den kommer også... Den trofaste med Jan-Erik Delanlé for Harald Nilsen Tangen. Med duellstyrken til D'Agostino og rutinen til Delanlé for å sikre de tre poengene nå. D'Agostino markerer seg middelbart med å lage frispark. Viking har jo blitt kjørt litt nå de siste minuttene, og kan jo være greit å få inn noe friske bein da. Det krosser fra Skjer. Reinertsen får lagt inn også. Meister er der. Den går via Delanlé, og de har klart å etablere et visst trykk nå, gjestene. Ja, hadde ikke trodd det var så såpass tamt ut. Sarpsborg store deler av andre omgang egentlig. Men har klart å løfte seg de siste fem minuttene da, og får nok en corner. Turskudd, hjørnespark bak i feltet. Tebo får stå helt alene. Han fortviler. Her Franklin Tebo vet at det der er en bra mulighet. En god mulighet for å stå helt alene. Trippel som slipper rett og slett. Det er jo lang avstand. Og det er jo ofte sånn når på headinger at jo bedre tid du får, jo verre er det egentlig. Får ikke presset den ned. 12.500 drøyt på plass her på SR Bank Arena i premieren. Veldig, veldig gode tall. Så vet vi at det blir et enormt kok og trykk her om Viking henger med. I det øvre skiktet av tabellen. De har 3,5 minutter igjen av ordinær tid nå, og holder ut for å sikre 3 poeng i premieren. Her er Sarpsborg 08 som har initiativet for øyeblikket.
prøver å få med seg den med Uwe Vikne. Han spretter ut til utspill fra mål. Gunnarsson som bruker tid. Så vinner Kristiansen en ypperlig mulighet. Og vi snakket om det i stad, Solveig. Kvaliteten en ting, men valgene de tar i avslutningsøyeblikket, kanskje ikke det beste her fra Kristiansen. Nei, det jo akkurat det samme da. Du ser han får noen dårlige touch også, og da det det å kunne ombestemme seg i akkurat den fasen da, og velge noe annet. Ja, de mest av det Agostino, og flere andre. Så det noen ganger lov faktisk å plassere. Det å køle ballen ned i hjørnet, jeg litt forkjempet for det, at ikke alltid man må kline til med strak krist. Ørjan setter. Så kan utfordre, og vekk med Vevatnet. Diop står i veien. Han tar seg til, og det Sondre Ørjan setter. Det en bra mulighet, men så kommer flagget. Var en offside i forkant, så hadde ikke blitt noe telleresultat. Men jeg synes jo virkelig han har markert seg i Eliteseriedebyen her, unggutten. Ja, virkelig. Han viser han har X-faktor og kvaliteter på det nivå her, og det... Det først nå han som han sa, det høyere tempo, du møter noe annet enn det du gjør i Obos, så det blir spennende å følge videre. Tempo vinner duell med Diagostin. Fokuserer øfta den over Auklen. Maria Setti. Litt langt touch. Til Reinhardsen. Det ingen heldig berøring fra Petter Reinhardsen. Zlatko Trippic, din banens beste dag, Solveig. Ja, han har preget denne kampen her og skaper sjanser hver gang han får ballen. Og utfordrer og setter opp andre. I tillegg veldig involvert i skåringa. Vikings kaptein. Fører Zlatko Trippic. Like høyt nivå. I starten av denne som han viste i forrige sesong. 4 minutter lagt til. Som et minimum. Det tiden Sarpsborg måtte ha på seg til å finne en utligning. Martin Hol Andersen. Meister legger tilbake til Anders Him, som løfter inn. Det en kjempemulighet! En flagg her oppe. Så offside altså. Men han skal jo få den på mål. Eller skal få en avslutning på mål her, Sarpsborg 08. Ja. Det kan nok være at den har blitt tittet på. Faktisk være det. Det bildet vi fikk der, synes han så ut som han var på riktig side, sett med Sarpsborg i Lotteøyne, men det jo veldig liten betydning akkurat nå. Han fikk jo ikke ballen på mål engang. Han tok fra Gunnarsson. Skjer. Bra for justert seg. Dårlig valg av Skjer. De har ikke mange mulighetene nå. 2 minutter igjen. Litt til kanskje, men da må man ta vare på de mulighetene man får. Maria Setter går enkelt av Vevatnet her. Han kommer ikke forbi Joe Bell. Jeg tror det det smarteste trekket til Sarpsborg nå, er å spille ballen ut på venstre kant. Ørjasæter, se her hvordan han bare leker seg forbi.
så er det trangt nede når han kommer ned, men nok en gang et godt forsøk. Samme mann som skal slå dette hjørnesparket inn mot straffemerket. Zlatko Trippic får tak inn. Det rom å gå i for Auklind. Han får ikke ballen fram til Sondre Auklind. Det Zlatko Trippic. Sekundene tikker og likevel i Vikings favør her. Drag over både Bjarte Lund Årsheim og Morten Jensen. Fotballkveld kommer etter oss på TV 2 Sport 1. 21.30 og TV 2 Play selvfølgelig. Alt om dagens kamper i Eliteserien. Kanskje Sarpsborg bør komme fremover nå? Ja, dårlig tid. Drøye minutt igjen av de fire tillagte. Her Reinhardsen prøver å drive fremover. Martin Hol Andersen får tak i den, og Henrik Meister er fri! Og det Gunnarsson ute og gjør en kjemperedning. Det har ikke vært mye han har måttet gjøre i dag, Gunnarsson. Men når han trengs, så han uredd og kaster seg ut i beina på Henrik Meister. Ja, det tøft gjort av flere spillere her som bare kaster seg inn i situasjonen, og Meister. Men det var viktig inngripen av en keeper som kommer ut og gjør seg stor før Meister får kontroll på ballen der. En stor mulighet på tampen her for Sarpsborg 08 og Henrik Meister. Så er det borte å diskutere hos Hagenes. Så ut som han ble litt hindret i før han kommer til avslutning der, Henrik Meister. Ja, det to situasjoner. Her er det en situasjon, og så får de en fordel her. Og han klarer jo å holde seg på beina og spiller igjennom, så det er litt sånn vanskelig å si ettertid at noen av de skulle vært trekt tilbake, for de får jo en mulighet. Men jeg skjønner jo litt frustrasjonen. Ja, absolutt. Første runde i Eliteserien fullføres i morgen når KFM Oslo gjør sin første kamp i Eliteserien noensinne. Får besøk av HamKam i Oslo. Da har vi gått på overtid overtiden. Som følge av at Patrick Gunnarsson tenker behandling etter sin særdeles viktige inngripen på tampen her. Klar fordel Viking dem og at få tatt ned litt trøkket rundt seg og få ned litt av den aggressiviteten hos Sarpsborg. Agostino handler om å få sekundene til å gå. Spørsmålet om de rekker et forsøk til Sarpsborg 08. Og svaret på det er nei for Hagenes. Blåser i fløyta på siste gang i kveld. Viking tar de tre poengene i seriepremieren takket være et selvmål like før pause. De var best egentlig hele kampen, men Sarpsborg 08 hadde et trykk på slutten her. Ja, de hadde et trykk på slutten her og klarte å komme tilbake. Jeg synes Sarpsborg var gode i første omgang, men fikk ikke uttelling. Jeg var i de situasjonene hvor de kanskje trengte det, og det er jo et lag som har mistet en del målpoeng i spillere og skal jo drille et nytt lag. Men Ørjasæter viser seg jo som en meget god spiller for Sarpsborg, og som vi kommer til å se mer av fremover. Men Viking var det beste laget i dag og holder da kampen helt ut, og det er jo helt essensielt i altså de 90 minuttene står hele veien da. Så også en god tripitch for Viking. Ja, han har som han har vært så mange ganger før, helt avgjørende for at Viking spiller en god kamp og kåret til banens beste i kveld, Jon Zlatko Trippic. Ja, nesten
stemmer, kaptein Zlatko Tipic. Først og fremst, du er kåret til banens beste. Gratulerer med det. Takk for det, takk. Du får lov til å gi 10.000 kroner til en breddeklubb. Hvem får den? Nei, du kan ta gutten ut av Lyngdal, men aldri Lyngdal ut av gutten. Ja, ah, det er vakkert å høre. Her er sjekken. Med gleden til Lyngdal IL. Så kan vi aldri ta deg ut av Jåttåvågen, eller her er fansen. Det ble en fight dette her, en ettmålseier. Hvordan opplevde du det? Nei, det var en slite seier. I andre gang, det var ikke den peneste kampen fra vår side. Det er litt sånn typisk første ligakamp, men ja, litt ukontrollert i andre gang, men samtidig, vi forsvarer oss greit. Vinner på en helt OK dag. Ja. Nå kom Sarpsborg litt tilbake her, fikk et lite momentum mot slutten. Hvordan var det i sluttminuttene for din del? Nei, det er jo det. Det var litt slite bein og tror jeg litt slite hodet. Vi hadde muligheter på kontering der. Det burde vært mye mer kliniske og kanskje drept kampen når de pusher så mye fremover. Så, men igjen, får tre poeng i første kamp, det er deilig. Vi har jo vært vant til å se Viking her på arenaen med spinnville matcher 4-5-6 mål og så videre. I dag er det mer en grind og vinner 1-0. Er det en slags nytt Viking vi ser her? Nei, vi må opp med prestasjonen. Vi skal ha en vanvittig tøff bortekamp nå til lørdag. Så da må vi opp mange hakk hvis vi skal få med oss noe derfra. Men igjen, start og poeng i begynnelsen av sesongen. Hva vil det gi dere? For dette er jo en sesong hvor det er store forventninger til dere. Nei, det gir jo selvtillit. Det er viktig å plukke tre poeng på litt sånn halvår i dag. God start fra vår side. Vi har fortsatt mye å gå på, så nei, men det er godt å være i gang og starte ved hjemmeseier. Og du ser gleden av folk rundt. Det er nydelig å ha folk på tribunen igjen. Seier både for Lyngdal og Stavanger i kveld. Helt riktig. Du får gå og kose deg. Tusen hjertelig takk, Zlatko Tripic. Og det er bare å bli her på kanalen, for det kommer flere reaksjoner og høydepunkter etter serieåpningen i Stavanger. Viking, de vinner 1-0.